Du er en nydelig fyr. Ikke bare på utsiden, for det tror jeg veldig mange sier til deg. Fordi du er en kjekk fyr, det er ingen tvil om det. Men jeg merker nå, etter å være her med deg i denne kalkbelagte hallen i noen timer, at du også er en nydelig fyr på innsida. Og du også, kameramann. Nydelig du også. Hei og velkommen tilbake til Helt OK. Vi har funnet den som er i best fysisk form egentlig, og nå skal vi finne den som er best i tur. Liten rettelse. Minst dårlig fysisk form. Minst dårlig fysisk form. Vi skal gjøre 3 apparater, og greia her er at vi skal få 30 minutter på å varme opp og lære oss triksene vi skal vise. Og så kjører vi konkurranse. 1 forsøk, 1 shot, 1 opportunity. Mom spaghetti. Mom spaghetti. Og så er jeg selvfølgelig dommer også, så det hjelper å smiske litt hvis dere... Åja, ok. Ja. Vi setter i gang. Ja! Vi setter i gang. 30 minutter starter nå! 1 fot over. En til. Er det så masse... Det er veldig god vinklart. Ja! Kjempebra! Ja, og så må han andre fot fram tilbake, og så en. Sånn. Ja. Fy faen! Ikke på den opp, og så direkte. Vær forsiktig med skuldrene. Ned. Slippe. Hva i helvete?! Det er... Ja, men du må jo pulle opp det. Bonuspoeng for god landing. Det er vanskelig. Og så tipp bakover. Ben opp. Fy faen, jeg er atletisk, ass! Jeg hørte ikke at du sa atletisk, jeg trodde du sa fy faen, jeg er oppnetisk, ass! Jeg kommer! Og så slipp det ned, og så fart. 1, 2, 3. Åhå! Egentlig så er det fordel å tape. Jeg går for å tape nå. Det var en dårlig taktikk. Da har vi hatt... Nei, jeg går for å vinne. Da har gutta fått 30 minutter med trening i apparatene. Og nå... Unnskyld. Nå setter vi konkurransen i gang. Vi skal gjøre oss konkurranseklare. Og da må vi få på drakten igjen, selvfølgelig. Ups. Da har vi fått 30 minutter på å lære oss turen egentlig, og det første apparatet er bøyle. Hvem av dere vil først ut? Ja, sensepapir. Og så vinneren velger. Er sist. Du var sist på alle, jeg var sist på alle. Sensepapir, hver øvelse. Ok, ja. Jeg er først da. Ikke på alle. Nei, vet du hva? Jeg vil gå først. Ok, ja. Mind games i gang. Jose Mourinho. Jeg er Jose Mourinho. Nevnte jeg forresten at du er min favorittturner i hele verden. Og det er hyggelig at du sier da. Jeg ser din biceps tidligere enn jeg ser alle klippene. Uff. Jeg ser ditt gode vesen. Jeg rødner. Jeg ser ditt gode vesen tidligere enn jeg ser mine klippene. Jeg skal flørte først. Nei, jeg kødder. Husker du øvelsen da? Da var det venstre. Jeg trenger ikke å si det. Nei, men jeg må bare ha kontroll på det. Venstre, opp med labben, over der, tilbake igjen. Høyre, opp med labben, tilbake igjen. Venstre, opp med labben. Den blir med over. Av! Og så ned. Det er helt riktig. Ja, det er det. Ok, men nå må du vise. Da må du løfte hånda til meg. Og høyere enn 45-graderen, helt opp hit. Det er sånn man hilser i turen. Skal vi tilbake til 1945 her, eller hvordan er greia? Vær så god. du som en trener. Det der var bra. Nydelig. Okay. Ja, men det er bra. Da falt du. Da tar jeg det i betraktning. Nei, du er ikke ferdig. Du må opp igjen og fullføre. Oi, nå skjedde det noe i hodet hans. Hva skjedde der? Og med andre beinet. Hæ, vent. Høyre må over. Jeg visste ikke hva jeg skulle. Jeg følte meg som en låst geit. Jeg vet ikke hvorfor geit, men jo, fordi jeg er the fucking goat. Opp med det. Takk. Hva synes du selv da? Nei, det var jo litt sånn der brain fart midt inni der. Det startet veldig bra. Jeg mistet kontroll over egen kropp, så kroppsbeherskelsen var det som felte meg i dette tilfellet. Hadde det vært fordel å være nummer 2? Nei, jeg tror faktisk ikke det. For da hadde du sett øvelsen en gang før. Men det er det samme. Ja, men han har jo bare blitt helt mindfucked nå. Han vet jo ikke hva han skal gjøre. Nei, han ser veldig klar ut da. Jonas, er du klar? Lykke til. Åja, det var den siden, ja! Jeg har aldri følt meg så tung. Bump, bump, bump. Men jeg gjennomførte. Det synes du var veldig bra. Hva synes du selv da? Nei, jeg har aldri følt meg så tung. Nei, jeg kjente jeg var tung. Så jeg sleit med liksom sånn, faen, jeg fikk ikke noe flyt i det. Men det lover jeg å jobbe med til neste gang. Du skal jo få ternekast av meg. Sander, med et fall, får dessverre bare 3. Den avslutningen var ikke bra, dessverre. Din var, jeg synes det var flytt. Ja. Alt riktig. Litt bøyde her og der. Så du får 5. 5?! Jeg synes jeg kanskje jeg får 4. Nei, men jeg synes det er fortjent. Jeg skjønte mindfucken din. Mindfucken din var fordi du husket at du skulle lande på siden. Men så var det sånn, når du slenger det beina over, så hadde du stått med ryggen til. Ja, jeg visste jeg bare sånn, ok, hvor er jeg nå? Stillingen så langt er 5-3 til Jonas, og neste apparat er ringer. Kan vi bytte plass, så vi blir litt likere høyere? Wow! Wow. Du slår en mann som allerede har 2 terningkast mindre enn deg. Nei, jeg hjelper en mann som er nede opp, helt konkret og direkte. Jeg hjalp en mann som var nede opp. You're paying petty to me. Ja, still deg ned nå, dumme jævel. Jeg foretrekker dette. Stein og papir. Hvem starter? Da velger du, Jonas. Du starter. Du er... Jeg gidder ikke tøffe meg. Jeg skal vinne, jeg. Jeg må bare ha litt rytme på ren. Vi skal ta en pull-up. Og så ligger du sånn. Opp igjen. Og hva i helvete skulle du gjøre derfra igjen? Og så skal du tilbake igjen sånn. Faen, vet du hva, Sander? Jeg gjør det her først, fordi du husker ikke det her. Vet du hva, nå skal jeg være litt grann grem. Jeg tror jeg husker det i hvert fall. Kompliment. Du er en nydelig fyr. Ikke bare på utsiden, for det tror jeg veldig mange sier til deg. Fordi du er en kjekk fyr, det er ingen tvil om det. Men jeg merker nå, etter å være her med deg, i denne kalkbelagte hallen i noen timer, at du også er en nydelig fyr på innsida. Og du også, kameramann. Nydelig du også. Hjertelig takk. Jeg prøver å komme meg ned uten for mye dingel, da. En. Oi! Det der var bra, ass. Det der blir vanskelig å slå. Karakter, ternekast, 5. Nå fikk jeg fasit da. Takk. Ja, vær så god. Nå skal jeg gjennomføre. Har du noe hyggelig å si, eller? Odin. Ja. Alt det Jonas drev og sa i seg, det var overfladisk. Jeg er så glad i deg. At du får lov. Det har han lært deg, Jørn. Ok? Hoi! Ok, tenke. Ja, greit. Bra. Jeg går for langt ned! Neida, jeg må gå tilbake. Sleng deg tilbake. Vær forsiktig med skuldrene. Slutt! Slutt! Det der er ikke bra på skuldrene. Slipp! Nei, men du, jeg føler ikke at du fullfører. Jeg går liksom helt ned. Bare ekse ut alt du har sett. Faen! Faen, hjelpe! Ok. Dingle, dingle. Det er jo gøy! Det er jo gøy! Altså, utstråling kommer også med i poengsummet her, men du får dessverre terningkast 3. Ja, takk. Hjernen min bare stopper opp. Og så når jeg er bak der, så tenker jeg sånn, jeg må ha svingen med meg. Nå har jeg jo ikke noe sving lenger, nå sitter jeg jo fast. Nei, jeg gikk ikke så langt. Det er tungt å komme seg opp, da. Man trenger ikke sving der. Der må du bare bruke, hva er det da? Armer og ryggemuskler. Ja, for det er sånn, oi. Fordi jeg... Da får jeg bare være her, da. Stillingen er da 10-6 til Jonas, og det siste apparatet er svingstang. Her, det er jo lenge siden vi har varme opp nå, så vi får se om de husker rørelsene. Hvem starter? Stein, saks, papir. Vet du hva, jeg skal snakke. Jonas starter. Takk for alt. Altså, jeg unner deg som regel alt godt, men jeg unner deg også litt motgang i det videoen her nå. Jorda beveger seg rundt sola. Ikke på grunn av sola, men på grunn av deg. Bra da. Ok. Han gikk opp feil vei. Vær så god! Oi, men det er ikke noe å si så lenge han ikke ble helt mindfucked. Ja. Det var litt rart. Ja da, og bytte på riktig tidspunkt, herlig! Backflip! Det var au-au! Bra, du hoppet på feil side. Ja, jeg gjorde det. Jeg skal oppe bakover. Jeg ble veldig forvirret underveis, for jeg merket at noe var litt galt. Det var det hodet jeg sa. Fin øvelse ellers. Litt trekk for feil side. Litt dårlig stil. 3. Oi! Får du en 6'er nå, Sander? Så taper du fremdeles. Vet du hva, jeg er ferdig med å smiske. Jeg bare elsker deg, Bodhi. Det er godt nok. Ok! Klarer du å hoppe opp da? Ja, det er det vi skal prøve på da. Du er ikke i gang helt enda. Ja! Faen! Nei! Nei! Faen, det er det jeg mener. Men husk å vinke når du har startet da, Sander. Ja, takk. Takk. Ok, og så... Det skulle hjelpe han å svinge i gangen da. Vet du hva? Tror det er ikke for deg. Jeg har forstått det. Turen er ikke noe for meg. Se, her driver jeg og ler av meg også. Du gjorde det veldig jevnt da. Nei, jeg gjorde det. Vet du hva? Ja, men 3 da. Nei, det er en ener, det er dessverre. Det er terningkast 1, jeg er helt enig. Du tullet det bort? Tullet, nei. Jeg prøvde så godt jeg kunne. Jeg får ikke sving. Jeg er en urytmisk fyr. Men jeg er lykkelig og glad da. Nå er det spennende. Vinneren av turnkonkurransen av YouTuber-gutta. Jonas Lihaug. Ganske overlegent. Tusen takk for at dere så på, tusen takk for det vanlige. Selv takk. Dette var gøy. Ta like videoen hvis du synes det var gøy, og så ses vi i neste video. Ha det bra.